Og så kanskje læreren min tar litt mer hensyn til meg nå som jeg bare har et halvt hode. Og så slipper jeg halve tannreguleringen da. Og kanskje jeg slipper også å synge så høyt i musikktimene, for musikken den kan andre ta seg av. Erne går mot døra, tenker tanker han har tenkt tusen ganger fra før av. Er som vanlig kledd i svart, et blekt, blekt ansikt med en vertskjenebart. En vertskjenebart. Trappa virker jævla lang. Arne nynner på en depressiv sang. Nede venter nok en dør. Før jeg når det, tenker Arne, er jeg sikker på jeg dør. Hva er meningen med livet, grubler Arne. Men stakkars, før han finner svaret, snubler Arne. Trappetrinn på trappetrinn, han brekker stadig ben. Og vips, det knustes ansiktet, nå er ikke Arne særlig pen. Nakken brekker med et dødsbrøtt knekk. Og hjernen duder ut av en diger sprekk. Begge øya spretter ut. Å nei, tenker Arne. Jeg ser ikke ut. Arne var en stjerne som ble nektet å skinne. Men han lever for alltid i en sang. Fordi et lite barn på fire hadde gleden av å finne et mishandlet lik i en trappeoppgang. Arne fikk ei lov å leve. Og den stakkars liten unge på bare fire år sa psykiateren stille av forskjellige sår. Men barnet bare smilte, det var bedre enn på TV. Det var bedre enn på TV. Det var bedre enn på TV. Det var mye bedre enn på TV. Ja, velkommen til oss, Egil Hegerberg. Men hvem er du egentlig? Er du bare Egil, eller er du Egil Hegerberg som spiller i bandet Gartnerlosjen, eller er du også unnskyldig i bandet Hurra Torpedo og Reidar Roses orkester? Det er ganske masse. Ja, det er ganske mye, men jeg er faktisk alle de tingene, og mye mer. Jeg er også friluftsmannen Egil, som elsker å gå lange ture i skog og mark. Jeg er familiemannen Egil, som forsørger en kolossal familie med 13 barn. Så jeg er fiskeren Egil, som drar ut hver morgen med en lille skøyta mi fra Oslo havn, og drar ut i Oslofjorden og håver inn torsk som jeg selger fra kaja. Men hvordan hadde du det da, når du var mellom 10 til 14 år? Jeg hadde det veldig bra. Jeg hadde jo ikke det tilbudet dere har nå i våre dager. Dere har jo Midt i smørøyet, som kommer hver lørdag og byr på fantastisk underholdning, som er spesialtilpasset for dere. I min tid så hadde vi noe som het Halv sju, og det var nesten ikke bra. Ikke fullt så bra, men det fikk i hvert fall, det ga dagene mening og innhold. Vi hadde noe å se frem til. Hva synes du om livet? Terningkast 4. Det er litt over middels, men ikke så bra at man liksom får det for bra på en måte. Det er perfekt. Hva synes du om blodpølser? Ekle og hårete og smaker helt greit, men designen får minuspoeng der. Men kan du beskrive noe som kan kalles syk humor? Nei, jeg kan ikke det. Jeg synes at all humor er like bra. Jeg synes humor er noe av det morsomste vi har. Det er ingenting som får meg til å le så mye som litt humor. Så hva er god humor for deg? Og det er noe som får meg til å fnise og smile. Hvis det er noe som er litt gøy, som tar meg litt på senga og overrasker meg og er morsomt, da blir jeg le og tenker, det der var fin humor. Ler du av deg selv? Ja, når jeg kommer med en god vittighet som jeg kanskje ikke har hørt før, så tenker jeg, jøss, den satt. Nå var jeg ute på galeien og sa noe ganske festlig Egil, men der må jeg fnise litt av. Ja, men når du er bare Egil, så står du på scenen helt alene, og så sitter det noen på første rad, og så prøver du å være morsom og sånn, og så skjønner de ikke noe av det du sier, og synes ikke det er morsomt sånn. Hva gjør du da? Nei, da bare kjører jeg på, og driter totalt i hva de mener, for det er min greie, bare egen greie er min greie, og hva publikum mener om det spiller ingen rolle for meg. Jeg står der for å tjene penger, og dra inn spenn, og jeg har i kontrakten hvor mye penger jeg skal få, og om folk synes det er morsomt eller ikke, det spiller ingen rolle for meg. Ja, hvorfor tror du at folk synes at for eksempel en låt vi hørte i sted, Arne, er så morsom? Det er for at jeg synger med en sånn høy og pipende stemme. Mm. For folk ser meg, og ser det en så jævlig maskulin og kraftig kar, og så synger jeg med en sånn pipete og lys stemme, sånn nærmest en barnestemme eller babystemme, og så blir de helt forbløffet og synes... Jagu, han hadde en helt annen type stemme enn jeg hadde ventet når jeg så. Ja, Fristi, det melder jeg litt Ja, men den låten er virkelig noe for følelsen med Fiona. Stakkars Fiona da, og stakkars Arne, og stakkars deg, for du skal jo møte henne nå. Og Mats
alternativ humor har jo veldig problem med å hele tiden finne nye steder og nye måter å uttrykke seg på. Så her har vi truffet en ung kvinne som har funnet noe helt nytt og spennende. Hva er det du driver med for noe rart? Jeg prøver å få denne stygge tegningen til å bli litt finere. Ja, dette er tydeligvis dette fenomenet vi kjenner som tagging. Folk har da prøvd å lage noe humor, men det er jo uleselig. Ja, det går ikke an å lese hva som står over gang. Dere må ikke drive og tegne sånn. For hvis dere skal drive og tegne og ødelegge sånn, så er det mye lurere å begynne å skrive sanger, sånn som bare Egil gjør. Og så kan dere heller skrive sanger om de som tagger. Det er jo veldig lurt, synes du ikke det? Det er kjempesmart, for det tjener man mye penger på. Man selger masse skiver, og man blir nærmest millionær. Men blomster kan man jo tagge. Ja, du har jo ganske morsom og rar og litt syk humor. Du liker mot i brøst og greier. Men noen må jo ha syk humor også. Og man skal jo ikke erte de som har litt syk humor. Nei, man skal ikke mobbe noen, egentlig. Bortsett fra de som er mongo og har en annen hudfarge. De kan man mobbe. Ja, men hva er syk humor? Åh, det er sånn helt crazy greier, sånn Helene og gutta for eksempel. Nei, jeg synes Helene og gutta er kjempegøy, altså det er sånn der bling-blong, helt, hvor alle sammen bare er helt ellevilt, og de er helt ulte og gjerne alle sammen. Ja, men du Egil, kanskje ting kan være litt morsomme selv om de er teite, tror du det? Ja. Jeg synes det er helt supert her med sånn teit, ellevild surrebokhumor. Mot i brøstet også, helt skrulte, der er de helt kling-kokos. Har du sett han Arve Oppsal? Han er så rar. Hva er det sykeste du gjør da? Nei, det er når jeg spyr. Når jeg synger og spyr samtidig, det er ganske sykt, synes jeg. Men er det noe du vil si til dere der hjemme, som du ikke har sagt før? Jeg har vel aldri sagt krøl, nebrep, ikrekalala, før. Ja, du har virkelig et budskap, du Egil. Ja. Jeg vil bare si at det å lage et program om syk humor, det er en veldig, veldig dårlig idé, og at det finnes mennesker som bestemmer seg for sånt som sitter i NRK og lager program for barn og ungdom, det gjør meg skremt. Egil, du har skrevet en låt om tagging, som går og spilles på mange radiostasjoner nå for tiden. Er du imot tagging på ordentlig? Ja, jeg er det. Før så hadde jeg sånn litt likegyldig forhold til det, men så en dag så kom jeg hjem fra byen, så var det noen som hadde laget en sånn tagg på stuevinduet mitt, som var så grotesk og så ekkel å se på at jeg ble svært opprørt. Så da satte jeg meg ned ved PC-en min, og så hamret jeg ut en sang, hvor jeg henvendte meg direkte til de som hadde gjort det, og sa klart fra om hva jeg mente om det de hadde gjort, om skurkestrekene deres. Men det er jo så mange stygge ord i denne sangen, men jeg viskes for å si dem, for de er så stygge. Hvordan kan du bruke de ordene? Du skal jo liksom prøve å selge plater her, da. Nei, altså, jeg måtte som kunstner ta i bruk de ordene som jeg følte inni meg akkurat da. For da var jeg så sint og så opprørt at jeg måtte ta såpass sterke ord og uttrykk i bruk. Og jeg vil også si klart fra, for dette er jo ungdommer som dette gjelder, og man må si litt hardt ifra for at de skal forstå at jeg virkelig mener det. Men hvordan tror du en gutt som er 14 år her fra Oslo reagerer når han hører en taggelåt da? Jeg tror han blir veldig klar over hva jeg mener, at han har gjort noe galt, hvis han er da et tagger, eller hvis han ikke er det, at han aldri må gjøre det, fordi at da blir voksne veldig sinte og lei seg. Ja, 12-årig Herborg fra Volda, da. Hvordan reagerer hun? Hun blir nok veldig, veldig redd og opprørt, for det er jo veldig stygge ord, og bestemoren hennes, vet du, hun er jo kristen. Hun er i indre misjon, og hun har jo lært at sånne ord skal man ikke si. For det at det er å påkalle, blant annet det faen da, det er jo historisk sett å påkalle djevelen, og det skal man jo ikke gjøre, for da kommer han og lager utgang for familien din. Men ja, så, egentlig så er det kanskje litt galt av meg å bruke så sterke ord egentlig, for det kommer jo ut til folk som kanskje egentlig ikke tåler å høre det, blant annet denne Herborg. Og det er også en i Kragerø, vet jeg, som heller ikke har godt av å høre det. Og det er også noen på Nordmøre. Så egentlig var det noe galt av meg, for det at barn blir veldig opprørt av meg. Jeg tenkte at du får sagt det, liksom. Ja. Jeg skal aldri gjøre det mer. Nei. Men synes du den taggelåta passer inn her i midt i Smørøya? Nei, det er jo det at her i midt i Smørøya så når man ut i så mange ubefestede små barn da, som ikke tåler å høre dette her, så den gjør nok ikke det. Nei. Og nå, mine damer og herrer, jenter og gutter, skal midt i Smørøya presentere en stueren versjon av taggelåta. Det er en egen mix, og dette er en stor sensur. Har du noe du ville sagt nå på slutten, liksom, det siste ordet?
Jeg synes det var kjempesmart å lage en sånn Mikke Snørøy-versjon. Det er viktig for meg å få spilt sangen på TV, for at, det er noe som heter Tono som gjør at jeg får penger, masse penger når det blir spilt på TV, og jeg trenger penger. Vær så god. Takk. Hvis du synes tagging så fint, kan du ikke være så snill og så gå og tagge et annet sted. Hvis du synes tagging så flott, kan du ikke tagge et sted hvor det ikke plager noen i hvert fall. Hvis du synes tagging så herlig, kan du ikke tagge hjemme hos deg selv, for eksempel. Bare ikke kom og tagg på ruta mi, for den ruta skal jeg se ut gjennom, og det går ikke an å se ut gjennom en ruta som er full av tagging, vet du. Så hvis du kommer tilbake for å tagge mer på ruta mi, skal jeg ta og tagge deg på maven. Hvis du kommer tilbake for å tagge mer på ruta mi, skal jeg ta og tagge deg på genseren. Hvis jeg ser deg på Sagen en gang til med en sprayboks på vei for å tagge mer på ruta mi, da skal jeg tagge en liten Bare Egilband-tagging mellom fingrene på deg, så kan du se hvor gøy det er å gå rundt med en knøttliten Bare Egilband-tagging mellom fingrene. Det er ikke særlig gøy, skal jeg si det. Tagging er ikke noe ordentlig, jeg synes man heller skal drive med noe som ikke støter noen. Tagging er ikke noe ok, det er bedre også å lage gode holdningsskapende programmer for barn og ungdom på TV. Tagging er ikke noe smart, det er bedre også å sensurere bort alle tabuer fra slagertekstene til artister som opptrer i disse programmene, for hvis barn får høre sånne ord som så kommer de til å bli helt ødelagt opp i hodet, for dette er ord barn aldri har hørt før, og så kommer de til å plage dem resten av livet hvis de får høre dem, i hvert fall på TV. Tagging er ikke noe overleit, det er bedre å stille opp i midt i Smørøy på programsjefenes premisser med en tannløs og kastrert versjon av sin egen låt for å få komme opp på TV og så selge mer plater. Tagging er ikke noe herlig, det er bedre å lage barne-TV med sin egen sønn i hovedrollen, så at denne sønnen blir plaget resten av livet med folk som husker ham derfra. Ja, jeg synes til og med Børre Knudsen og Ludvig Nessa er herligere enn de som tagger, og det sier litt fordi de er to kjipe og snuskete anti-abort-prester som bare flyr rundt og lager ugagn. Og det er jo ikke noe særlig hyggelig, men det er i hvert fall hyggeligere enn å tagge. Ikke sant? Torbjørn Egner kunne ikke skrevet om denne låta bedre. Det beste er når artistene skjønner selv at de har gått for langt og lærer å oppføre seg.